I år så ble Kevin kåret til årets nykommer. Gratulerer! Tusen takk! Tusen Hvordan var det? Du, det var veldig, veldig, veldig stas. Ja. Jeg ble superglad. Superglad. Vi er superglad for at du er tilbake med kollektivet på TV 2. Kevin har tatt med en nydelig sketsshow, en parodi på Fire Stjerners Middag. Se her. I Fire Stjerners Middag i kveld møtes fire kjendiser kjent fra diverse programmer og steder til en hyggelig kveld hos Line Grinderud, som var med i Farmen i 2008. På middag til Line kommer Sivert Larsen, kjent fra et band som har spilt på Øya-festivalen, Ove Stensrud, som har vært programleder på TV 8, og Tone Stav fra Horten, vannskilag. Ja, Line, hva står på menyen i dag? I dag så skal jeg lage røkt laks til forrett, og så blir det kalvestek til hovedrett, og så kjører jeg på med bringebærsufflé til dessert. Ja. Så blir det spennende å se da, om de andre liker maten min. Hæ? For jeg vet jo ikke hvem de... Hva de liker? Nei. Ikke det. Hvem var det? Hvem var det som kom igjen, sa du? Hei! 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 Ja, for dere. Ja, du... Dere skal til meg, ja. Du, deg og deg her, det er fire stjerner. Ja. Fire stjerner. Ja, nei, jeg var flagg. Velkommen, du. Ja! Ja, ikke sant? Du skal også inn her, ja. Mm. Jeg ser jo ganske mye på TV, men... Jeg kan liksom ikke huske å ha sett noen av dem. Sånn, da er det bare å sette seg til bords. Velbekomme. Oi, oi, oi. Anne med så mange kjentfolk. Ja, ja. Nei, dette så deilig ut, altså. Det er jo ikke så rart at det ser så godt ut, for du driver jo gjerne med litt mat, altså i ditt yrke. Nei. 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 Det er absolutt noe sånn veldig kjent... Med alle tre, men jeg klarer ikke å pinpointe, altså, hvor de er kjent fra. Jeg bare ble sittende og beundret pokalene. Det er jo fantastisk hvor god du har vært i... bandy. Det der er jo et bandy. Det der er golfpokalene til sønnen min. Mm. Herregud, altså, nå kommer jeg på hvem du er. Bent Skammelsrud. Nei. Du ligner. Nei. Nei. Ja, da er det klart for litt underholdning. Og dette her har vært en vanskelig artist å få tak i. Bjørn Eidsvåg? Det er bedre. Kanskje Bjørn Ho? Å nei, det er han! Carl Friberg! Ah! Wow! Når solen på himmelen står, og den speiler seg... Han er Carl Friberg. Han? Han har ikke sett før, altså. Der har jeg gått glipp av noe. Nei, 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 sommer og sol, kjærlighetens ord, alle sammen! Nei, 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 sommer og sol, kjærlighetens ord. Det var kollektivets fire stjerners parodi. Veldig gøy. Ja, de scenesatte mine tanker når jeg ser på bare de programene, men jeg bare, hæ, hvem er det som ønsker? Fordi fire stjerners middag er jo et eksempel med rå skal vi danse, vi har rå masterchef. Det blir liksom færre og færre liksom ordentlig kjente folk. Ja, og de har fått masse kritikk nå for det, at de er for lite kjente de som er med. Ingevild, hvorfor er det sånn? Er det, det er jo bare ren logikk da, når du har supa rundt i den lille bollen vi har av kjendiser i 20 sesonger av 5 programmer, ja. Så går det tomt til slutt. Jeg har hørt at folk får 200 000 maks for å være med på Fire Stjerners Middag. Hæ? Ja. 200 000? Kevin, du skal være med. Fikk du 200 000? Nei, jeg tror jeg skal være med hvis det går opp innspillingen, ja. Men jeg får ikke 200 000, det kan jeg love deg. Hvor mye skulle dere hatt for å være med på Fire Stjerners Middag? Altså, jeg hadde jo blitt med bare for maten, men jeg er jo ikke kjent. Jeg hadde blitt med gratis, ja. Martha hadde blitt med du også. Ja, gratis. Jeg får ingen penger. Nei, jeg får ingen penger. Vi sparer mye på oss. Vi er så billige. Ja, vi har lyst til å være med Fire Stjerners Middag.